Jeg heter Jens Stoltenberg. Jonas Gahr Støre. Hadia Tajik. Marianne Martinsen. Jan Bøhler. Marit Nybakk. Jorodd Asphjell. Knut Storberget. Trond Giske. Jim Kanjul. Tor Lilleholm. Truls Wickholm. Tor Hagebakken. Fredrik Røyta. Line Vennesland. Rigmor Aasrud. Thomas Brenn. Kåre Simensen. Lille Pedersen. Anna Jøn Gren. Erik Sivertsen. Lillian Hansen. Stene Gullvåg. Svein Ivar Hansen. Arild Martin Kolberg. Torgeir Micaelsen. Anne Grete Strømberg. Jeg må se hva jeg skriver. Jeg ble engasjert i politikk fra jeg var ganske liten. Jeg født inn i politikken. AUF. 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 Jeg vokst opp i et arbeiderpar og arbeiderfamilie. Det ble ikke bra. Jeg så at det var en del ting som manglet. Ting tok så lang tid. Det var interessant. Jeg klarte rett og slett ikke å sitte rolig og se på problemene i samfunnet. Miljøengasjementet. Rettferdighet. Rettferdighet. De internasjonale spørsmålene. Nelson Mandela. Nelson Mandela ble min første store ledestjerne i politikken. Jeg tenkte, her vil jeg også være med på og forandre Norge. Viral. Provosere meg. Altså, provosere meg. Jeg er jo ikke provosert. Jeg blir ikke provosert. Jeg synes det er synd at for mye politisk debatt blir ofte litt for svart-hvitt. Og det er mange ting som provoserer meg. Folk som bare ikke bryr seg. Grådighet. Uredelighet. Usannheter. Når folk diskrimineres. Det som gjør meg sint, eller jeg er veldig sjelden sint da. Nei, jeg kan ikke fordra folk som ikke respekterer at mennesker i Norge er svært ulike. Hvordan ser håret mitt ut nå? At noen barn er utsatt for omsorgssvikt. Folk som blir tråkket på og behandlet dårlig. Brudd på menneskerettighetene. Enkle løsninger, det provoserer meg kraftig. Jeg tenker maktarroganse. At vi ikke ser de som sliter. Urettferdighet. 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 FRP? Nei. Gå ut på direkten, nei. Det er lov å være blid. Jeg tror når folk tenker over Norge i 2009, at det er et samfunn som er bedre, mer rettferdig enn i 2005. Den rødgrønne regjeringen er for meg en garantist for at vi fortsatt har et samfunn der fellesskap er viktig. Vi vil gi folk trygghet i fremtiden. Vi vil sikre at folk skal kunne forsørge seg selv og familien sin. Da kan vi ikke følge Høyre og FRP's oppskrift med titals milliarder i skattelette til de aller rikeste. Den rødgrønne regjeringen må få fortsette på det gode arbeidet som den har begynt på. Og vi har gjort mye, og mer skal vi gjøre. Det å sikre arbeid for alle. Et internasjonalt engasjement. Rimelige boliger for ungdom. Kampen mot fattigdom. Kulturpolitikk. Skolepolitikk. Arbeid til alle. Trygge arbeidsplasser. Rike muligheter. Antirasisme. Solidaritet. Kjønnslikestilling. En verdig alderdom. Utdanning. Kunnskapsskolen. Fiskeri. Trygghet. Lov og orden. Vær, veg og bane. Arbeid til alle. Arbeid til alle. For å gjøre livet lysere og lettere for folk flest. Derfor så bør vi få en rødgrønn regjering i 4 år til.